Jeg har mange ganger jobbet med symfoniorkestret og hatt stor glede av det. Jeg har likevel følt på at jeg burde tatt samarbeidet med de litt mer seriøst. For i de fleste andre samlinger så har det bare liksom vært en sang her og der som jeg har blitt hoppet inn på og gjort. Og det er så fantastisk å jobbe med symfoniorkestret. Det er så stort, det er så vakkert. Du blir så liten og ydmyk når du står inne i det svære bandet. Så vi har nå jobbet lenge og intenst med å få til et samarbeid som alle er lykkelige med. Vi har gått inn og tatt arrangementbiten på alvor, samarbeidet med mitt orkester, og vi har med stor flit plukket hvilke sanger vi synes passer. Og nå har vi da et repertoire som er klart for å ta med til Stavanger i november, og til Trondheim i november, til Spektrum i Oslo og til Kristiansand. Og vi håper å få komme til Bergen, og jeg håper også å få gjort Nora for. Så dette er en høst jeg gleder meg til, å få lov til å reise rundt i noen av våre flotteste konsertsaler og spille med symfoniorkestret.